Faren min ble syk i konsentrasjonsleiren. Han hadde flere alvorlige sykdommer mens han var der. Tyfus, giktfeber, vet jeg i hvert fall. De skulle drepes. Og det skulle skje langsomt. De skulle tilintetgjøres gjennom hardt arbeid, sult. De andre tok vare på han en periode, så slepte de han, bar han ut på arbeid, sånn at han ikke skulle bli igjen i leiren. Og vaktene så mellom fingrene på at han ble bare liggende der, uten å kunne jobbe. Og så slepte de han hjem igjen. Og på den måten reddet de han kanskje fra å bli plukket opp og bli liggende bare for å dø.